menneskerettighetene er rettighetene vi har fordi vi er mennesker. Menneskerettigheter er rettigheter som setter rammer for hva en stat kan gjøre mot sin befolkning. Alle mennesker har rett til å ha det bra. Det er jo rett til å være seg selv. Når vi har retten til å leve ordentlig liv. Jeg ser på det som et sett regler vi har blitt enige om, som skal hjelpe oss å sikre at vi oppfører oss anstendig overfor hverandre. Ja, menneskerettigheter, det er jo rettigheter, helt grunnleggende rettigheter, som gjelder for alle. Det tenker jeg på når jeg hører menneskerettigheter, at Sander skal være trygg og vite at han har voksne som passer på ham. Og det handler om Gud å ha det bra, og mye annet. Menneskerettighetene gjelder for alle. Det er rettighetene alle mennesker har. De er ikke gitt av noe annet, men det er rettighetene vi har fordi vi er født mennesker. Menneskerettighetene gjelder hele menneskeheten. Alle mennesker har uendelig og ukrenkelig verdi. Det er meningen at alle mennesker skal leve i frihet. Menneskerettigheter, de gjelder for absolutt alle. Det er ingen som skal bli diskriminert mot når det kommer til menneskerettigheter. Jeg vil jo si at menneskerettighetene skal gjelde for alle, noe som det dessverre ikke gjør. Alle i hele verden. Alle mennesker har rett til å leve. At man anerkjenner andre mennesker som individ med samme verdi som oss selv. At uansett hva slags møter vi har, om vi har små møter eller store møter, så må vi møte hverandre med respekt. Jo, fordi at vi ser dessverre at menneskerettighetene brytes. Da folk som har det mye, mye verre enn det jeg har, og som ikke har noen rettigheter i det hele tatt. Noen er svak. De trenger hjelp og støtte. Derfor er det alle må være med og slå sammen nå. Andre land, andre deler av verden, da mennesker bor, da sine menneskerettigheter er brudd. Det er for å passe på så at alle har det bra i livet sitt. Den kampen for menneskets verdi, den må vi ikke glemme, den kan vi ikke gi slipp på, fordi det dessverre ikke er en selvfølge ennå. Rettighetene vi har gjør at vi blir et samlet samfunn. Vi har jo disse tingene på plass for at det ikke skal skli ut igjen. Du har de på plass for at det skal være tydelig, at det skal stå en plass. Vi må aldri bli tatt for gitt. Vi er aldri ferdige med den kampen. Jeg kan gå trygt i gatene og vite at hvor enn jeg er, så vet jeg i alle fall at jeg får hjelp. Å leve livet mitt på den måten jeg vil. Så jeg mener jo at Norge er jo kjempeflinke, synes jeg da, på å ivareta mine rettigheter. Altså, menneskerettighetene er noe jeg rett og slett føler stolthet av. Selv om dette er en selvfølge hos oss, så er det ikke en selvfølge alle andre steder. Det er veldig viktig at vi beskytter andre sine rettigheter. Retten til å tro det jeg vil og mene det jeg vil. Retten til å arbeide. Å ta en utdanning og ha et sted å bo. Menneskerettigheter er rettigheter alle mennesker har. Uavhengig av kjønn. Alder. Legning. Livssyn. Eller nasjonalitet.